Og i går brukte vi litt tid på det som hadde med skapelsen. Og den vet vi at Gud brukte altså 6 dager å jobbe på, og så hvilte han på den 7. dagen. Og jeg sa det i går, at han kunne jo for så vidt ha jobbet i 10 dager. Ingen hadde jo blitt overrasket. Eller han kunne bare gjort alt på en gang. Altså, Gud er jo suveren. Men så har han altså åpenbart, gjennom sitt ord, at han arbeider i en helt spesiell rekkefølge. Og så jobber han altså 1 dag, 2 dager, 3 dager, 4 dager, 5 dager og 6 dager. Og så tok han skikkelig hvilepause på den 7. dagen. Og der inndelte Gud historien, altså, det er sånn vi teller i dag. Det er merkelig, altså, det er 6000 år siden. Og til og med i 2010, går seg en hit, så jeg bommet litt, så teller vi jo på samme måte, gjør vi ikke det? Vi deler en uke i 7. Altså, det er Gud som har lært oss å dele inn tida. Og det som er så forunderlig, hvis jeg ser på den plansen som jeg har tenkt opp, så har jeg skrevet 7 tall henne på. Og hver av de tallene er altså 1000 år. Og så har jeg skrevet i begynnelsen av denne linja, tidslinja, Adam, hvis det er vanskelig å se det som står. Det begynte med Adam, og så går det altså 2000 år, så har jeg skrevet Abraham. Og hvis du følger Bibelen, så går det 2000 år, ifra Adam til Abraham. Og så går det igjen 2000 år, ifra Abraham til Kristus, 4000 år. Og så er det altså menighetens tid. Og nå har vi nesten vært altså i 2000 år i menighetens tid. Så det vil si at vi lever på slutten av den 6. dag og skal inn i den 7. dagen. Jeg har ikke kommet inn der enda. Men hva tror du det kommer til å bli? Det blir altså en hviledag. Og det er den dagen når Jesus skal komme tilbake til jorda som konge i denne verden. Bare vent og se. Vent og se. Er overbevist. Og han kommer til å komme til Oljeberget. Og han kommer til å opprette det som kalles for 1000 års rike. Og det skal altså være et rike som varer i 1000 år. Så må jeg bare si, jeg synes det var fint det du hadde til åpningsord. Hva tror du skjer når disse 7 dagene er fullendt? Sa vi ingenting om i går. Hva tror du kommer til å skje med denne jorda? Skal jeg si det? Da denne verdenshistorie med denne kloden, da rulles den sammen, og så kastes den på himmelen. Da avsluttes denne verdenshistorie. Men vet du hva Gud har for noe? Han har en ny himmel og en ny jord i vente. Og hvem er det som blir med på den nye himmel og på den nye jord? Hvem er det som blir med der? Skal jeg si hvem som blir med der? Kom nå. Alle de som har tatt sin tilflukt til Kristus. Om det var Noah som levde i den gamle tid, eller om det var Abraham, eller om det var en hedning kvinne som var prostituert, som hette Rahab, som ble altså frelst fordi hun trodde på Israels Gud, som ble altså frelst ved tro, at de søkte tilflukt til Israels Gud. Og når det gjelder i vår tid, så er det hver den som tar sin tilflukt til Jesus. Den som har sønnen, han har livet. Så det vil si at alle de som gjennom hele den tidsperioden på 7000 år, som har tatt sin tilflukt til Jesus, det er de som blir med på den nye himmelen og den nye jorden. Det er 8-tallet. Vet du hva 8-tallet står for i Bibelen? Jeg sier litt om det bare helt kort.
80-tallet, det har med nyskapning å gjøre. Kan dere huske hvilken dag som jødiske guttebarn ble omskjært? For da var det det skjedde på. Ja, Gud bestemte at det skulle skje på den 8. dagen. Det har som en nyskapning å gjøre. Eller den 8. dagen, det er den første dag i en ny uke, så Gud begynner på nytt på den 8. dagen. Eller, et eksempel til, og mange personer tror dere var inne i arken. De som altså gikk fra den gamle verden og inn i den nye verden. Det var også, jeg vet ikke om jeg på. Men det var det også 8 personer som var inne i arken. Og det er egentlig det som er saken. Når denne dagen er fullendt, så vil Gud ta med seg alle frelste inn i den nye himmel og den nye jord. Og det er litt forunderlig. Når vi leser fortellinger om Noas ark, jeg skal ta det som et litt eksempel, bare for å vise. Vet dere hva Gud sa til Noa? Det kom til et punkt i Noas sitt liv. Og vet dere hva Gud sa for noe? Noa. Og da var arken ferdig bygd. Nå må du gå inn i arken. For nå vil det gå 7 dager. Og når de dagene er fullendt, så vil døra lukkes igjen. Og det var kun de menneskene og de dyrene som gikk inn i løpet av de 7 dagene som ble med på den nye himmel og den nye jord, der Noah kunne stige fram. Og sånn er det faktisk også her i denne tid vi lever i. Det er kun de som tar tilflukten altså inn i Jesu frelsesverk som blir hver dag, og som kommer inn i den nye himmel og den nye jord. Jeg har skrevet faktisk 10 plasser, eller jeg har skrevet flere plasser, men jeg har skrevet i hvert fall 10 nå, så vi kan se det med disse dagene, hvordan det profeterer imot det som har med disse tidslinjene å gjøre. Jeg skal nevne, skal jeg ta det veldig enkelt. Nå har vi tatt skapelsesdagen, og der ser vi på en måte her, i dette bildet her. Jeg skal ta en veldig enkelt ting til. Skal gjøre det enkelt. Hvor mange dager gikk det fra Jesus ble korsfestet og til han sto opp igjen? Er det noen som husker tallet? Alle husker det. Det er jo dumt å spørre noe så enkelt, vet du. Ikke vel? De 3 dager. Og så må jeg spørre deg om en ting til. Når tror du det ble bestemt? Var det noe som plutselig Jesus fant på at man ville være 3 dager i døden, og så stiger han opp igjen? Tror du det var bestemt? Han bestemte seg for det der og da? Nei, nei, nei. Vet du hva tid det ble bestemt? Det ble bestemt før verdens grunnlag ble lagt. Alt var bestemt. Og det skjedde, Jesus han talte om det mange ganger, at det 3 dager, så skal jeg stå opp igjen. Og du vet, jeg skal si deg en ting. Etter at Jesus var på festen, og de hadde på en måte, at nå er vi egentlig ferdig med ham. Nå slipper vi det problemet. For mange så var det et problem med Jesus. Endelig er vi kvitt da. Men tror du at de var litt spente? Hvor man kom til å stå opp igjen. Tror du de var det? Eller tenkte de som svart, nei, nå er vi helt videre. Nå er vi ferdig med ham. Så sier han, jeg tror de var litt spente. For de hadde nemlig hørt at han hadde sagt at han skulle stå opp igjen på den 3. dag. Og vet du hva romerne gjorde for noe? De satte faktisk ut soldater til å passe på ham. Og så forseglet de steinen. Jeg er sikker på de var litt spente. Og vet du for noe? Hør nå. Det gikk som de innerst inne frykt.